Heia, det unge kontantstrøm? Ja, det meg. Det godt å høre. Hva skjer det, Hans? Kom deg opp fra bøkene dine. Det kodetid. Det kodetid. Drikker øl, endelig fri fra jobb. Nå må jeg til Pir B. Jeg orker ikke det. Vi her for å rekruttere. Vår jobb å informere. Vi når til alle dere. På Kari Kari da, Kari Kari da, da. Det anketten som det beste. Vi snakker for de aller fleste. Læringskurve kjempebra, superinternasjonalt. Arbeidet hva vi på. Intern, internship, ship. Dyreting står på stand, møte mange student. Både meg, Trond og Lars og en juniorkonsulent. Vil du ha en is eller en fargespris? Vi her for å rekruttere. Vår jobb å informere. Vi når ut til alle dere. På Kari Kari da, Kari Kari da, da. Det anketten som det beste. Vi snakker for de aller fleste. Vi gleder oss til å feste. På Kari Kari da, Kari Kari da, da. Det blir fylla. Det blir dritings. Det alltid en fin dag for fotball, og det alltid også en fin dag for karrieredagen. Møt opp på banketten. Hvis du har sosial angst, kan du ta en Hansa-pils. Få nye venner. Vi her for å rekruttere. Vår jobb å informere. Vi når ut til alle dere. På Kari Kari da, Kari Kari da, da. Det anketten som det beste. Vi snakker for de aller fleste. Vi gleder oss til å feste. På Kari Kari da, Kari Kari da, da. Her har du 100 bedrifter. Jeg lover dere, det like moro for oss som kommer fra næringslivet å være her, som jeg håper det for studentene. Kari Kari da, Kari Kari da, da.